Hva en kvinne? Hva en transkvinne? Transkvinner kvinner? Bør transkvinner kunne få konkurrere i idrett mot andre? Dette jo spørsmål som dukker stadig opp. Jeg har ønsket å lage denne videoen her en stund, men jeg har syntes at det har vært vanskelig å lage den. Ikke fordi det et kontroversielt tema, det det jo på mange måter, men på grunn av det tekniske egentlig, jeg har vært litt usikker på hvordan jeg skal lage en slik video. Skal jeg være sånn at jeg har musikk i bakgrunnen og hopper fra lokasjon til lokasjon og prater rett inn i kamera med det manuset jeg har? Nei, jeg tenkte at det ikke var passende. Fordi hver gang jeg har lest igjennom de punktene jeg har og det manuset jeg har, så har jeg kommet på nye ideer og nye tanker, og tankene mine har hoppet litt frem og tilbake under utarbeidelsen av dette manuset her. Så jeg tenkte det beste var kanskje egentlig bare å prate meg igjennom punktene mine, dele tankene mine, dele vurderingene mine, så blir det egentlig litt som en podcast, en videopodcast, bortsett fra at jeg ikke har noen gjest her da, det bare meg. Så hvis du har lyst til å se, skråstrekk, høre denne episoden her i en bil eller et eller annet sted, så må du gjerne gjøre det, fordi akkurat her på skjermen kommer det ikke til å foregå så veldig mye annet enn dette fantastiske ansiktet her da, hvis du har lyst til å se det. Ok, hva en kvinne? Det som kanskje skulle vært et nok så uskyldig og enkelt spørsmål, har jo blitt en slags kontrovers, må man si. Noen mener at det ikke mulig å svare på dette spørsmålet her, eller at det veldig vanskelig å gi et presist svar. Andre mener at svaret enkelt, men at de ikke tør si det de mener, av frykt for å bli møtt med en høylytt og hard debatt på sosiale medier. Mens andre igjen, har et svar på dette spørsmålet, men som for mange oppleves som vanskelig og i strid med det man tradisjonelt har følt og ment om disse tingene. Og det ikke noe tvil om at det som aktualiserer dette spørsmålet her og den debatten her, det jo, og det som gjør at diskusjonen tidligvis opphettet, hva skal man kalle det, transdebatten. Transmiljøet er jo synlig, og det mye mer snakk i samfunnet også om kjønn, hva det vil si å være mann eller kvinne. Og vi har etter hvert en ny forståelse av kjønn og kjønnsidentitet, som nok utfordrer de tradisjonelle tankene rundt dette som mange har hatt. Men før vi går videre, så det et viktig spørsmål som vi bør alle tenke over. Og det hvorfor det egentlig så viktig å kunne kategorisere mennesker etter kjønn? Altså, hvorfor må vi vite hvem som hva? Hvilke praktiske konsekvenser har det egentlig? Og jeg sier ikke at man ikke skal gjøre det, eller at det feil å kategorisere mennesker etter kjønn, eller at det riktig. Jeg tar ikke standpunkt til det, men jeg vil bare at dere skal tenke litt igjennom hvorfor det egentlig viktig for oss, enten som individer eller i et samfunn, å kategorisere mennesker etter kjønn. Vi kommer tilbake til det litt senere. En av grunnene til at jeg lager denne videoen her at forleden dag, eller for en stund siden nå, så satt jeg og så på YouTube, så kom det opp en fyr, en YouTuber, som heter Matt Walsh. Han amerikaner. Jeg følger ikke han, men det dukket opp i min feed. Og denne mannen, Walsh, har visst nok reist rundt omkring i verden de siste årene og laget en dokumentar som oversatt til norsk heter da «Hva en kvinne?». Og så vidt jeg har forstått, så Matt Walsh en verdikonservativ fyr, og selv om filmen hans ikke ute enda, så det publisert noen trailere med små klipp fra filmen. Og det som ser ut som et hovedtema i filmen, med forbehold om at jeg ikke har sett filmen, det at han mener at amerikanske politikere på venstre siden ikke klarer å svare på spørsmålet om hva en kvinne er. Og det har provosert meg litt, fordi jeg tilhører jo norske venstresiden, som selvfølgelig noe ganske annet enn amerikansk venstreside, men likevel, så vil ikke jeg ha det på meg at jeg tilhører en politisk retning som ikke klarer å svare på et spørsmål som dette her. Så derfor, ja, det også en av disse grunnene til at jeg vil lage denne videoen her. Ok. Hvis jeg hører ordet kvinne, hva tenker jeg da? Jo, jeg tenker på et
voksent menneske som hundkjønn. Og det en enkel definition som jeg tror ganske mange, eller de fleste kanskje, vil si seg enige. Jeg tenker, når jeg hører ordet kvinne, så tenker jeg ikke på en liten jente, fordi kvinne, da tenker jeg en som voksen. Jeg tenker ikke på en gutt eller mann, fordi det ikke for meg det jeg forbinder med kvinne. Så jeg tenker sånn intuitivt, når jeg får spørsmål om å være en kvinne, så tenker jeg en voksent menneske som hundkjønn. Ofte så det jo slik at ting virker enkle når vi skraper på overflaten, men at det blir vanskeligere og mer komplisert jo lenger ned i dybden man graver. Biologisk sett så består jo menneskearten av to kjønn, hannkjønn og hundkjønn. Og det betyr at nesten alle voksne mennesker kan kategoriseres som enten menn eller kvinner, biologisk sett. Eller kromosommessig sett, eller hva man skal kalle det. Og de biologiske definisjonene på mann og kvinne, eller hannkjønn og hundkjønn, basert på noe som kalles for anisogami. Det vil si, altså anisogami, det forskjellen i størrelsen på gameter. Og gameter, det kjønnsceller. Og da sier man at hundkjønn, det organismer som kan produsere få, men store og immobile gameter. Det da eggceller. Mens hannkjønn organismer som produserer mange små og mobile gameter, sædceller. Sædceller har jo disse de små og har disse halene som gjør at de kan svømme rundt omkring. Så hannkjønn produserer da sædceller. Nå det jo mange mennesker som ikke produserer eggceller eller sædceller av ulike grunner, for eksempel på grunn av en sykdom eller alder. Men det betyr jo ikke at de ikke lenger menn eller kvinner. Fordi de har fortsatt det genetiske anlegget, altså kjønnskromosomene, til å kunne produsere den ene eller den andre typen gamet. Altså de har fortsatt programmeringen, da, for å si det på den måten. Og la oss bare ta dette her med kromosomer og kjønn med en gang. Kromosomer, det altså det DNA vårt, det genene våre, de kveilet opp sammen i grupper, og inni kromosomene våre så ligger informasjon om hvordan kroppene våre fungerer, oppskriften for ulike prosesser. Alt fra hvordan vi ser ut, oppfører oss delvis, hvordan organene fungerer, hvordan ulike celleprosesser fungerer, helt ned på mikronivå. Og alt dette programmert i DNA vårt da. Men alt vi gjør selvsagt ikke styrt eller bestemt av gener. Vi har jo miljø, og vi har påvirkning av andre ting, og vi har en vilje og en personlighet, så det ikke sånn at kromosomene våre alt. Vi mennesker, vi har 46 kromosomer, 23 par. Og 23 av kromosomene, de arver vi fra biologisk mor, og 23 arver vi fra biologisk far. Så på en måte så kan vi si at vi halvparten hver av far og mor, da, biologisk far og mor. En eggcelle, la oss bare ta det først, inneholder 22 kromosomer med massevis av genetisk informasjon, samt et 23. kromosom, som gjerne kalles for X-kromosom. Og også dette kromosomet inneholder genetisk informasjon om ulike ting. Ok? Så en eggcelle som kommer fra biologisk mor har alltid et X-kromosom som sitt 23. kromosom. Likeledes så inneholder en sædcelle også 22 kromosomer med genetisk informasjon som kommer fra far, og et 23. kromosom som også inneholder genetisk informasjon. Men i sædceller, til forskjell fra eggceller, så det sånn at dette 23. kromosomet enten et X-kromosom eller et Y-kromosom. Så sædceller, de kan altså inneholde X-kromosomer, mens eggceller, de inneholder aldri noen Y-kromosomer.
Så det finnes da, du kan si at en mann som produserer sædceller har egentlig, hva skal vi si, i hovedsak to versjoner av sædcellene sine. Halvparten av sædcellene mine for eksempel, de har Y-kromosomer, og halvparten av sædcellene mine har X-kromosomer, mens alle eggcellene til for eksempel kona mi har kun X-kromosomer. Ok. Når en eggcelle og en sædcelle smelter sammen, så kan det starte en prosess som gjør at cellene utvikler seg til et foster som senere blir et menneske. Og det biologiske kjønnet til dette mennesket, det avhenger av hva som var det 23. Kromosomet i sædcellen. Den sædcellen da, som klarte å smelte sammen med eggcellen. Hvis sædcellen fra far inneholdt et X-kromosom, så vil avkomme tilsammen få XX, altså X fra eggcellen og X fra sædcellen, og bli til hunnkjønn. Hvis sædcellen fra far derimot inneholdt et Y-kromosom, så vil avkomme tilsammen få XY og bli hannkjønn. Men hva er det på disse kromosomene? Hva slags genetisk informasjon er det som bestemmer hva som blir det biologiske kjønnet? Et X-kromosom, det inneholder rundt 800 gener ut av totalt 25 000 og sånt hos oss mennesker. Og sannsynligvis så sier forskerne at få eller ingen av disse genene på X-kromosomet som kommer fra eggcellen har noe med kjønn å gjøre. Y-kromosomet inneholder mindre informasjon enn X-kromosomet, kanskje bare rundt 70 gener eller noe sånt nå. Men Y-kromosomet inneholder det såkalte SRY-området. Og det er dette området som igangsetter prosesser som gjør at foster utvikler seg til å bli hannkjønn. Tidlig i fosterutviklingen så er det ingen forskjell på et hannfoster og et hunnfoster, men etter hvert så setter dette SRY-området i gang prosesser som gjør at fosteret utvikler mannlige egenskaper, mannlige kjønnsorganer og så videre. Så det er grunnlaget for biologisk kjønn og den biologiske definisjonen av kjønn. Men det er ikke sånn at absolutt alle mennesker har enten XX eller XY, fordi naturen den er ikke som en datamaskin som gjør nøyaktig det samme hele tiden. Og en sjelden gang iblant så kan det oppstå avvik i måten kromosomene kombineres på i et foster. Når jeg sier avvik, så mener jeg selvfølgelig ikke at folk som har andre kromosomkombinasjoner enn XX og XY er avvikende mennesker, det er ikke det jeg sier, men hvis normalen er at de aller, aller, aller fleste har enten XX eller XY, så vil jo andre kromosomkombinasjoner være avvikende i forhold til det. Og det finnes mennesker som har kombinasjonene XXY, vi har XYY, vi har XYYY, vi har XXX, vi har XX hannkjønn, og fellesbetegnelsen på slike tilstander er det vi kaller for intersex. Det vil si en person som er født med kjønnskjennetegn, som enten ved fødselen eller senere i den kjønnslige utviklingen, ikke samsvarer med hverken mannlig eller kvinnelig kjønn. Rent biologisk sett. Altså at personen ikke uten videre kan beskrives som gutt eller jente ved fødselen. Men det vi skal huske på at dette er ikke vanlig. Naturen gjør slikt relativt sjeldent, og i de aller, aller fleste tilfellene så er det sånn at mennesker har enten XX eller XY, og for de aller, aller fleste nyfødte så er det også uproblematisk å definere biologisk kjønn ut ifra kjønnsorganet, selv om det noen ganger kan være vanskelig. Ok, alt dette her er jo greit nok. Det er biologisk vitenskap, og kanskje ikke så mye å diskutere eller være uenig om. Det som derimot er mye mer interessant, det er hva man skal kalle mennesker som opplever seg som et annet kjønn enn det kjønnsorganene eller kromosomene skulle tilsi. For dette her er jo virkeligheten for en del mennesker, og jeg snakker ikke om en eller annen vag følelse eller et forbigående innfall som noen plutselig får. Nei, men jeg snakker om en reell, virkelig og genuin opplevelse av å tilhøre
et annet kjønn enn det biologien eller kromosomene skulle tilsi. For eksempel at man født med XY-kromosomer, har testikler, produserer sædceller, men likevel har en opplevelse av å være kvinne. Eller motsatt, at man født med XX, har eggstokker, produserer eggceller, men likevel opplever seg selv som å være hankjønn eller mann. Og dette et fenomen som vi kaller for kjønnsinkongruens. Og forståelig nok så kan dette være veldig ubehagelig tilstand å være i. Man kan jo da selv tenke seg at man opplever seg som noe helt annet enn det kroppens utseende eller sammensetning skulle tilsi. Og de som plaget med kjønnsinkongruens har det vi kaller for kjønnsdysfori. Og derfor så vil også mange med den tilstanden ønske seg en transisjon. Det vil si å gjøre forandringer for å leve og bli akseptert mer i samsvar med det kjønnet som man opplever seg å være. Og dette kan være alt fra hvilken navn man vil bruke om seg selv, det kan være ting som hårfrisyre, bekledning, og til mer medisinsk behandling med hormoner og eller kirurgi. Og det her uttrykket transperson kommer fra. En transkvinne, det en person som biologisk sett, eller kromosommessig sett, var mann, men som identifiserte seg eller opplevde seg som kvinne, og gjennomgikk en eller annen form for transisjon, for å leve mer i tråd med sin opplevelse av kjønn. Og det finnes også de som ikke opplever seg som et bestemt kjønn i det hele tatt, eller som både kvinne og mann, eller som et tredje kjønn. Og alt dette her, alle disse ulike kombinasjonene, det utfordrer den tradisjonelle todelingen av kjønn som vi har vært vant til, både vitenskapelig sett og sosialt i samfunnet. Helsetjenesten har de siste 15 årene opplevd en veldig økning av henvendelser fra personer som ønsker hjelp rundt dette. Spesielt fra tenåringer som biologisk hunnkjønn, men som opplever seg som hankjønn og ønsker hjelp til transisjon på en eller annen måte. Her i Norge så det sånn at hovedansvaret for utredning og behandling av kjønnsinkongruens lagt til Oslo Universitetssykehus, hvor et tverrfaglig spesialistteam bestående av både psykologer, leger, sykepleiere og andre håndterer disse henvendelsene og gir eventuell behandling. Og når det gjelder behandling så kan det være snakk om hormonblokkerende behandling, det kan være annen hormonell behandling og også kirurgi. Nå skal jeg si hormonblokkerende behandling, det er jo hormonblokkerende, men pubertetsutsettende behandling da. Jeg kommer tilbake til det. Og så kan det være da kirurgi, som for eksempel å fjerne bryster, eggstokker, livmor eller penis og testikler, for at man skal se mer ut som det kjønnet som man opplever seg å være. Og alt dette har i mange år vært gjenstand for mye debatt, både i fagmiljøer og i samfunnet ellers. Enkelte fagpersoner de mener at vi vet for lite om de medisinske og psykologiske konsekvensene av såkalt kjønnsbekreftende behandling. At det kanskje uheldig å gi pubertetsblokkerende midler eller hormoner til unge mennesker. Men på den andre siden så kan også konsekvensen av å ikke gi behandling være katastrofale. Folk kan utvikle depresjon, psykiske plager, til og med selvmordstanker. Bare tenk på hvordan det hadde opplevdes å sitte fast i en kropp som du ikke aksepterer som den du er. Det må jo være vondt å ikke da få hjelp i en slik situasjon. På samfunnsnivå så er det også mye diskusjon, og mange lurer på hvorfor spesielt biologiske jenter opplever seg som gutter. Kan det være en påvirkning fra samfunnet eller omgivelsene som årsaken? Og det er også mange som ikke aksepterer at transpersoner skal få tilhøre det kjønnet de selv opplever seg som i det hele tatt, som på en måte totalt imot alt som har med det å gjøre. I det hele tatt så det mye diskusjon og på ulike nivåer om dette.
Nå skal ikke jeg gå helt dypt inn på akkurat debatten rundt kjønnsbekreftende behandling, om det riktig eller ikke, og jeg kjenner at jeg har ikke nok kunnskap om akkurat det feltet. Men jeg jo opptatt av at medisinsk behandling skal være bygget på solid vitenskapelig grunnlag, og jeg tror fortsatt vi har mye å lære på dette feltet her. Og så håper jeg jo at pasienter som trenger det, får korrekt behandling, det som i deres beste interesse, og som gir dem best mulig helse, psykisk og fysisk, og også best mulig livskvalitet gjennom hele livet. Og jeg kan forstå de som bekymret for at det gis behandling med hormoner og med kirurgi til unge mennesker, og at man kanskje ikke kjenner fullt ut konsekvensene og langtidseffektene av dette. Men samtidig så kan jeg også veldig godt forstå argumentet fra den andre siden, at det å ikke gi behandling til noen som virkelig veldig plaget med kjønnsdysfori, også kan gi veldig uheldige konsekvenser. Så dette her ikke enkelt. Og jeg håper jo at fagpersonene får enda mer kunnskap rundt dette, og at ikke minst de som trenger det får den best mulige og riktigst mulige behandlingen. Ok, så tilbake til hovedspørsmålene ved innledningen. Hva en kvinne? Hva en transkvinne? Transkvinner kvinner? Og det i det hele tatt et poeng for samfunnet å kategorisere mennesker inn i korrekt kjønn? Først, hva en kvinne? Svaret avhenger selvfølgelig av i hvilken kontekst de spør. Rent genetisk, biologisk, kromosommessig så svaret ganske klart. Det en person med kromosomsammensetning XX, og som har det genetiske anlegget til å produsere store gameter, nemlig eggceller. Men så det også ganske klart at opplevelse av kjønn, det å være kvinne eller mann, det ikke kun begrenser deg til kjønnskromosomer. Fordi en ting på en måte hva kromosomene sier om kjønnet ditt, men en annen, kanskje vel så viktig ting, jo hva du opplever kjønnet ditt Og det mange som ikke har XX, som ikke har eggstokker, som ikke har noe anlegg for produksjon for eggceller, men som likevel opplever, genuint opplever seg som kvinner. Og jeg må si, som lege, og den erfaringen og kunnskapen jeg har om menneskekroppen, så har jeg ingen grunn til å betvile en slik opplevelse. Fordi jeg vet at det så enormt stor variasjon i vår fysiologi, hvordan vi mennesker skudd sammen, hvor ulike vi til tross for hvor like vi også på mange måter. Og det at det kan være mennesker som opplever seg som noe annet enn det kromosomene deres skulle tilsi, det ikke så utenkelig for meg. Og jeg har sett at vi mennesker så utrolig ulike. Du kan for eksempel ha 10 personer med samme kolesterolnivå, med samme blodtrykk, med samme levevaner, med samme genetisk risiko for hjertesykdom. Likevel så det noen som utvikler hjertesykdom, noen som ikke gjør det. Og det ikke alltid vi kan forklare hvorfor noen gjør det, og noen ikke gjør det. Så det er ikke for meg utenkelig at det finnes forskjeller mellom mennesker, som gjør at selv om de aller, aller fleste opplever seg som det kjønnet, som det kromosomene deres tilsier, så kan det være folk som ikke gjør det. Og da tenker jeg ikke engang på sånne forskjeller som hormonnivåer og sånt, men sannsynligvis så tenker jeg at det forskjeller som enda mer subtile enn som så, som vi antageligvis ikke kjenner ennå, og som kan påvirke hvordan vi oppfatter våre kjønn. Det har jeg egentlig ingen vanskeligheter med å forestille meg. Og da må man kunne si at hvilket kjønn du har, også må inneholde et visst aspekt av opplevd kjønn. For hva egentlig alternativet? Å tvinge folk til å leve som noe de ikke aksepterer seg selv som? Det jo heller ikke, det kan ikke jeg se for meg en spesielt medmenneskelig eller humanistisk tilnærming. Så neste spørsmålet.
transkvinner kvinner? Vel, rent kromosommessig, basert på alt jeg har sagt nå, så det jo ikke det, men det hevder du ikke selv heller. Det ingen I transbevegelsen som hevder at transkvinner biologisk, kromosommessig, genetisk sett obligat eggcellproduserende, eggestokkeiende, livmoreiende personer. Det ingen I den bevegelsen som sier det heller. Så at, men om spørsmålet transkvinner kvinner basert på den opplevelsen de har av sitt kjønn, så må man jo si ja, selvsagt. Og derfor så skal de selvsagt møtes med den samme respekten, forståelsen og medmenneskeligheten for det som alle andre I samfunnet. Men da dukker opp et annet spørsmål. Hva legger vi egentlig det? Når jeg, hva mener jeg når jeg sier at de skal aksepteres som kvinner og møtes med respekt, forståelse og medmenneskelighet? Hva er det? Det bare ord, eller hva betyr det I praksis? Og dette henspeiler jo på det vi snakket om innledningsvis, nemlig hvorfor det viktig å kunne kategorisere mennesker etter kjønn? La oss ta det litt I tur og orden her. På hvilke områder mener samfunnet at det et poeng I å inndele I kjønn? Vel, vi har kjønnsdelte toaletter ofte, garderober og dusjer har vi I hvert fall. Vi har krisesentre som forbeholdt kvinner. Vi har kjønnsdeling innenfor konkurranseidrett. Ikke sant? Vi har kvinneklasser, vi har herreklasser. Vi har helsestatistikker og helseforskning, hvor det kan være relevant å kategorisere etter kjønn. Hva det som rammer kvinner? Hva det som rammer menn? Hvor skal vi sette inn støte? Hvor skal vi gjøre mer forskning? Vi har kjønnskvotering I ulike typer styrer og så videre. Det I hvert fall de kom på. Det kan hende at det flere andre aspekter I samfunnet også, hvor vi har hvor det relevant å kategorisere etter kjønn. La oss gå igjennom disse I tur og orden. Helsestatistikker, helseforskning og kjønnskvotering til styrer. Dette egentlig et reelt problem? Nei. Nei, det ikke det. Fordi det finnes ikke så mange transpersoner at de hadde utgjort noen signifikant forskjell I kjønnsstatistikkene eller på helseforskning når det gjelder ulike kjønn. Og prosentmessig så hadde resultatene blitt de samme. Så de ikke mange nok til å kunne forstyrre eller forkludre statistikkene våre eller helseforskningen. Så det ikke særlig relevant egentlig å snakke om det I så henseende. Det samme gjelder styrer også. Det spiller ikke noen rolle. Når det gjelder garderober og dusjer, så har det også I praksis ikke vist seg å være et problem. Og I den grad det et problem, så det faktisk for transpersonene, først og fremst. For hvor skal de egentlig skifte og dusje? Hvis det feil å la en transkvinne bruke en damegarderobe, vel så det I hvert fall feil å få vedkommende til å bruke en herregarderobe. Hvor trygg vedkommende I en slik garderobe? Kanskje noe av grunnen til at, det her må jeg ta et lite forbehold, kanskje noe av grunnen til at det ikke har vært mer uro rundt garderobebruk eller dusjbruk og den type ting, enn det som har vært tilfelle, at transpersoner faktisk har unngått å bruke garderober, fordi de redde. Eller fordi de føler på fordommene til folk, og at de sånn sett bare unngår potensielt ubehagelige situasjoner og la være å bruke garderober og dusjer. Mange sier at krisesentrene må være forbeholdt kvinner, slik at, slik at de skal føle seg trygge der som kvinner, fordi de kanskje har vært utsatt for vold fra menn. Og at det derfor ikke må være andre menn, biologiske menn da, som bor der. Og de som sier det, de regner da selvfølgelig da transkvinner som menn I dette tilfellet her. Men sannheten jo at
transkvinner vel så mye utsatt for vold fra omgivelsene som andre kvinner, kanskje mer, antageligvis mer, og de selv offre for vold fra for eksempel menn. Og de i samme situasjon som voldsutsatte kvinner på krisesentrene. Men igjen, numerisk sett, tallmessig sett, så de heller ikke så mange at de hadde oversvømt altså krisesentrene for kvinner. Det eneste feltet som jeg må innrømme, jeg synes utfordrende, det det som har med konkurranseidrett å gjøre. Det et relativt smalt og sært problem, men i praksis så har man sett eksempler på at dette medfører utfordringer. Fordi transkvinner som transiterte litt senere i livet, har jo lagt bak seg mange år som biologiske menn, med påvirkning av mannlige kjønnshormoner, med mannlig utviklet skjelett og muskulatur. Og etter at de transiteres, så mister de selvsagt noe av denne mannligheten, fordi de går på andre kjønnshormoner, men likevel så det en del av denne mannligheten som forblir i kroppen. Og de vil fortsatt ha skjelett og delvis muskulatur som annerledes enn de andre, hva skal man si, rent biologisk kvinnene som de konkurrerer mot. Og dette kan gi en fordel i enkelte idretter, fordi biologiske menn som regel større, raskere og sterkere enn biologiske kvinner, og det gjelder også kilo for kilo. Det handler ikke bare om kroppsstørrelse å gjøre. Hva skal man si? Mannlige kiloer sterkere enn tilsvarende mengde kvinnelige kiloer. Og det har vært flere tilfeller hvor transkvinner har gjort det bedre enn dem som de har konkurrert mot. Og mange reagerer på dette og synes det urettferdig. De føler at det ikke blir noe fair konkurranse, og at deltakerne ikke stiller likt. Og dette her et vanskelig dilemma, fordi du har rettigheter til forskjellige grupper, hvor rettighetene står i konflikt med hverandre. På en side så har du transpersoner, som selvsagt har rett til å drive med konkurranseidrett. Og på den andre siden så har du personer, biologiske kvinner, med rett til å delta i en rettferdig konkurranse. Og igjen, dette ikke tallmessig et stort problem. Det ikke mange transpersoner som driver med konkurranseidrett. Det finnes noen få eksempler som har fått mye oppmerksomhet. Men det en problemstilling som man foreløpig ikke har en god løsning på, og jeg personlig ser heller ikke noen god prinsipiell løsning som vil tilfredsstille alle parter. Altså, hva skal man gjøre? Skal man si til transkvinner at de heller skal konkurrere med biologiske menn? De vil jo ikke ha noen sjanse. Og når de konkurrerer mot biologiske kvinner, så har de en uforholdsmessig fordel i en del tilfeller. Skal man opprette en egen kategori for transpersoner? Det blir jo heller ikke riktig, fordi transpersoner jo også kan være veldig ulike. Så akkurat det må jeg si at jeg melder litt pass på. Kanskje blir det til at man må gjøre individuelle vurderinger på om man kvalifisert til å delta i den ene eller andre kategorien. Kanskje må man opprette åpne klasser. Jeg vet ikke. Ok, helt til slutt, og nå vi ferdig. Jeg har bare 2-3 linjer igjen. Noen veldig korte konklusjoner. I den grad det viktig å kategorisere etter kjønn, så tror jeg at det viktigst for den enkelte det gjelder. Altså, at den det gjelder får lov til å bli akseptert som det vedkommende opplever seg som. Fordi alternativet, altså at man presser folk til å leve noe som de overhovedet ikke opplever seg som, det tror jeg vil gjøre mye mer skade, både for den enkelte og på et samfunnsnivå. Men jeg har ikke alle svarene her. Takk for at du så på.